Vi så barndomsvideoer av meg og Sultemann. Det er faktisk sant. Vi var ett år gamle. Hvor mamma og pappa gir både han og meg tomme colaflasker. Og du kan tenke deg som back in the day. Og bare sier, ok, dritt. Og så driver vi bare og slår hverandre. Og du kan tenke... Ok, episode 16. Hyggelig at du har valgt å gå inn og høre på. Hvis du har lyst til å hoppe over intro, se ned I beskrivelsen, så finner du et tidspunkt, så hopper du rett til samtalen. Men denne her... Den er kul altså. Den litt stor for meg egentlig. Gjestene mine Suleiman og Bilal Malik. De to av tre medlemmer I dansegruppa Quickstyle. Jeg har forresten også intervjuet tredjemann, Nasir Sirikan, I episode 3, så den må dere sjekke ut. Men Quick ble jo kjent her I landet I 2009 da de vant Norske Talenter. Og etter det så har de etablert seg til å bli en av de største dansegruppene her I landet, og de har skaffet seg et navn innen dans internasjonalt. De har vært med I World of Dance, der de imponerte dommerne Jennifer Lopez og Neo, som egentlig ganske absurd. Og de har lagd dansestudier. Både I Kina I samarbeid med Sinostage men også her i Oslo Quickstyle Studios der de gir aspirerende dansere en mulighet til å praktisere dans som bare helt nydelig det jeg har lagt merke til da ved å snakke med disse etter at jeg ble kjent med dem så alltid det viktigste å legge det de har inn I kunsten, og det kan du se veldig godt på YouTube-kanalen deres. Dere må gå inn og se, det så masse fett. Suleiman har jo også vært dommer I Norske Talenter, som ganske fett. Det liksom full circle. Men jeg ble kjent med disse gutta for 5-6 år siden, var det vel? Broren min hadde nettopp begynt å jobbe med dem. Jeg gikk på ingeniørstudiet og... Og det som var så fint med dem, det var at de var liksom, de var like interesserte I å høre hva jeg drev med, som jeg var interessert I å høre på hva dem drev med. Og det liksom hvordan de gutta her de har gode verdier, og de snille med alle uansett hvem de De spilte også en ganske essensiell rolle I det at jeg valgte å hoppe av ingeniørstudiet og begynne å gjøre stand-up. Først og fremst bare sammen med broderen, broderen spilte også en stor rolle I dette, men det var bare kult å sitte. Og høre på dem prate om hva slags visjon de hadde og at det faktisk var mulig da å gjøre disse tingene så lenge du bare la inn arbeidet og gjorde ditt beste så ville ting skje etter hvert det også en samtale som har brent seg fast I hukommelsen min det var for flere år siden når Nasir skulle ha release fest for klesmerket sitt natur, og jeg var heldig å få være med. Og jeg følte meg ganske utilfreds når jeg var der, for det var veldig masse kule folk, og jeg var I mine øyne ikke en av de kule, for å si det sånn. Så jeg sto litt for meg selv og pratet litt med folk her og der, men jeg var veldig, følte meg veldig rar når jeg var der. Snakket jeg litt med Suleiman, og han spurte hva som var videre og sånn, og så fortalte jeg at jeg hadde litt lyst til å gjøre stand-up på skuespill og sånne ting, men jeg tørte ikke helt, jeg så ikke helt for meg at det der skulle være suksessfullt, og tenkte kanskje at jeg skulle prøve å gjøre det ved siden av ingeniørstudiet, og så bare sa han, ja, men det kan du jo gjøre senere, og han hadde rett altså. Hvis jeg har lyst til å gå tilbake til ingeniørstudiene og gjøre det, så kan jeg gjøre det senere. For la oss være ærlig, vi bor I Norge. Det ikke så farlig. Det verste som skjer at du havner på NAV. Så I denne episoden så valgte jo jeg temaet at de tvillinger. De jo enige tvillinger.
Og jeg synes det interessant å høre på hvordan det å gå gjennom livet der du har en fyr som ser nesten helt identisk lik ut som deg. De kom, vi hadde en veldig koselig søndag her i stua mi. Vi pratet mye på mikken og utenfor mikken. Så folkens, episode 16, Bilal og Suleiman Malik har vært sammen siden fødsel, starter nå. Så den opp? Yep. Da vi på. Da vi på. Bilal og Suleiman Malik. Yes. Mm-hmm. Det utrolig koselig at dere her. Ja, det veldig koselig. Tusen takk for at dere kunne komme. Takk, Sef, for at vi fikk komme. Vi synes det dritkul. Ja, det hyggelig. Jeg synes dere også ganske kule. Dere spilte en ganske essensiell rolle for at jeg faktisk tørte å prøve meg. Altså, for at jeg slutta på ingeniørstudiet, faktisk. Ja, altså, det, jeg vet ikke om det en god ting. Jeg føler at jeg møtte Alex hjemme hos Christian, broren hans, en gang, og da husker jeg han fikk meg til å få lattekramper fra ingen steder. Jeg bare lo av han, han bare var i fart. Born naturally. Han var i fart, og så bare lo jeg, og så sa jeg bare, hei, du bør drive med komedie. Men jeg husker også, vi var på den der release-festen til Nasir, for klæret hans, natur. Åja, det lenge siden, ja. Ja, det veldig lenge siden, ja. Og da kjente jeg det ikke dere så godt. Og det litt morsomt, for vi skal jo prate om dere enige tvillinger i dag. Men da husker jeg faktisk at jeg ikke visste hvem av dere det var, ja, som tok meg til sies. Fordi at, men jeg vet i ettertid at det var deg. Ja. Du tok meg til sies og spørte, ja, hva er det som planene dine videre? Og så sa jeg bare, nei, jeg vet ikke helt, jeg litt usikker på ingeniøren og sånn. Så bare sa, ja, men det kan du gjøre senere. Ja. Og da var jeg sånn, ja, du har rett i det. Det har du faktisk rett i. Ja. Det er sånn. Og det er sant også. Ja, men man vokser jo på, altså, du vet, du har jo vel nok fått mye erfaring fra da til nå. Ja, absolutt. Du har gjort mye. Mm. Du har liksom kjent på litt sånn motstand, møtt folk. Åja da. Ja, fy faen. Du bærer jo. Jeg kan ikke tenke meg, jeg skulle hoste et show, jeg kan ikke tenke meg hvordan det å prøve å stå på en scene og få folk til å le. Bare det å stå og hoste et event var pinlig og heavy for meg da. Hva slags event var dette? Det her var våres egne danseshow-event på Quickstar Studio da. Sånn. Og da skulle jeg bare være host. Men det var sånn, altså jeg bare tenker på deg da. Ja, det kan være litt stressende hvis man tenker over. Det bare Igor som kom. Ja, kom. Jeg trekker du til deg mikken litt eller annet bare. Ja. Kjempefint, tusen takk. Ja, nei, altså det er interessant, men men for, du er ikke sånn, du angrer ikke vel? Nei, jeg styrer. Plutselig det er sånn der. Alt ser bra ut, liksom, skjønner du? Du sitter der, chiller, du nei, har... Nei, det har jo gått, det har jo gått fart, fremover, liksom. Det er dritbra. Og det var jo, altså, jeg var jo superdeppet for at jeg ikke tørte å gjøre de tingene på den tiden. Ikke sant, så, det er det du hoppet ut. Ja, så jeg trengte bare... Fallskjermen. Altså, jeg trengte bare sånne som dere, sånne som broderen som viste at sånne ting går faktisk hvis du bare prøver å legge din det innrømme på det. Det er det. Og liksom, all den erfaring du har tatt med deg fra den dagen til i dag, nå har du faktisk erfart deg. Så se for deg den, du hopper ut igjen. På en måte da. Metaforisk sett, liksom, hvis du går... refresh inn i nye tanker igjen på hva du skal få til og sånn. Så du kommer til å ha mye mer peiling nå. Men å leve i Norge da, med tanke på at og det å utdanne seg, få seg en sånn skikkelig jobb er en normal ting. Ja. Ikke sant? Og det er sånn, det vi driver med er egentlig jævlig fucka for de som ikke gjør det. De som går den der utdanningveien, får seg jobb og så, for dem er jo det helt sånn, det er ikke, de kan ikke tenke seg å gjøre noe sånt. Nei, ikke sant. Men det er bare når du bare baner deg gjennom, så åpner døren seg. Ja. Og det er den følelsen der vi trigges av. At, ja, at det funker. Ja, ikke sant. Også. Jeg tror det er litt av den der, du har fri valg da. Mm.
Ja, og så samtidig... har vi sikkerhet i Norge uansett hva man velger å gå for. Blant egentlig. Annet det, ja. Vi er privilege. Det er så sant. Ja, ja. Det er så sant. Du kan alltid lande på et trygt sted. Da. Ja, ikke sant? Sjukt. Ja. Vilt. Men jeg må bare si at vi er ikke vant med å snakke noen podcast. Altså, det er vår første gang i en podcast. Dere klarer det absolutt veldig bra. Alle som hører, det er det første gang, og det er veldig så rart. Bra, og i hvert fall med tvilling, ikke sant? Så det er en første gang for dere med podcast? Ja, ja, ja. Ja, sånn podcast. Vi suger på intervjuer og mikrofon og sånt, altså, det er herlig. Nei, det må jeg si meg enig i. Nei, uenig. Men, yeah. Jeg sa det mye, det er jo sikkert, skal jeg gå, eller jeg vet ikke hva du føler da. Altså. Ja, men det er kult da, jeg føler det er sånn viktig å prøve nye ting da. Ja, ja absolutt. Det er veldig viktig å gå ut av komfortzonen og si, og faktisk prøve det man har lyst til. Ja, absolutt. Ja. Først, før vi går inn i spørsmålet som jeg har forberedt, så tenkte jeg bare å høre, nå er det jo en pandemi, og det går utover i hvert fall veldig mye av det jeg holder på med. Hvordan har det påvirket deres business og dere mentalt, dere personlig? Egentlig, skal jeg være ærlig, så har det vært for min del, og jeg kan også snakke litt for gutta. Billa, du kan si noe etter meg. Jeg vet på at du har masse å si. Men for meg har det gått kanskje litt sånn, jeg vet ikke om det er frekt, men det har gått veldig bra. Ja, ja. Det har gått... Jeg har fått landet, før det så var det bare et kjør med bare reising. Så jeg begynte å få litt sånn angst av å reise. Mm. Sånn bare reise hele tiden, og så var det sånn full fart da. Så når denne pandemien kom, følte jeg at landet mye mer, fikk mer tid til å bare settle down og fikse ting her i Oslo. Ja. Få ting gående her hjemme da. Mm. Så vi ser liksom masse ting vi må ta tak i her hjemme, som vi har begynt å gjøre, og det har gått suksessfullt. Mm. Og så i tillegg til at vi har vært heldige å få internasjonale jobber. Det er jo bra, vi lever i 2020, ting er annerledes. Det er så utrolig inspirerende å se hva dere holder på med. Det er veldig annerledes. Ja. Så det er sånn, vi kan gjøre en, bare koreografijobb, bare online liksom. Mm. Vi sender bare... Vi har gjort mye K-pop-jobber i hvert fall. Mm. De siste månedene her så har vi koreograferet for forskjellige K-pop-grupper. Så dere koreograferer over internett? Yes, så det vi gjør er at vi lager hele setet deres. De sender oss all musikk, lyric, alt. Så datum på når det skal releases alt. Så setter vi oss inn i det, koreograferer, filmer, snakker til kamera. Sånn er det. Lærer dem via kamera da. Turt, pakker de inn, sender. Ok. Sånn. Yeah. Så det er liksom, vi har vært heldige der da. Så vi har fått liksom... Ja, overlever via der. Jeg har fått slappe av litt og fått, helt riktig, og ikke reise. Ja. Det er noe med familie også. Vi har en gigantisk familie. Og så har man hele tiden vært i fart. Som Sultman nevnte. Man tror det er kult å være i den modusen. Men det er sånn, når vi har landet og vært hjemme i lengre periode, så bare innser man, ok, jeg må bygge mer det, forhold, fikse her, fikse det liksom. Liksom bare fikse hjemmet ditt, der du egentlig er homebase, som egentlig før i tiden følte jeg var på, vi levde bare i koffert. Ja, helt riktig. Og så nå er det litt mer sånn der, vi slapper av. Det er den der, du sånn leser bok. Leser bok, føler på helg. Men jeg føler det er jo sånn recharge da, for next punch, så er man klar igjen, ikke sant? Så, men det er ikke sånn at vi har daffa helt. Nei, jeg har sett det, det har vært... Det er liksom, vi har gitt på gass her. Jeg føler at jeg ble litt daffa den perioden her, altså. True. Ja, hvordan var det for deg personlig? Men for en vanlig person, hvis du, den daffingen din, har ikke, det er ikke en daff for vanlig person. Ja, men i hvert fall, jeg får litt sånn der, bare kanskje demotivert. Du er unormal. Mhm. Demotivert. Og jeg har ingen grunn til å bli demotivert. Det er, jeg kan peke kun på meg selv at det er jeg som overdriver. Men det er luksusproblem. Og det sa jeg til Bill her om dagen, ikke sant? Jeg sa til han, det er så viktig, i hvert fall bo i et land som Norge, våkne med en så deilig seng, du har dyne, du har pute, død. Du har ingen grunn til å være nede. Nei. Liksom, du, eller, jeg sier ikke at jeg er nede, eller, jeg snakker om at jeg har ikke den der... Den drive, kreative driven da. Den, ja. Men igjen poenget mitt, jeg vil bare peke ut poenget mitt. Poenget mitt er bare når du virkelig får frem den tanken på takknemlighet. Vet, en ting er bare sånn, ja, jeg er takknemlig. Nummer to er den der, virkelig tenke på hvor takknemlig du er.
Kanskje det kan booste kreativiteten din. Absolutt. Mm. Jeg hadde en podcast med en annen komiker noen måneder før. Ja. Nei, noen uker siden. Og han forklarte at han hadde slitet litt med depresjoner og sånne mm-hmm. ting. Og så det, noe som var en veldig essensiell ting for han var å skrive takknemlighetsliste. 100%. For hvis du er i en veldig sånn litt sånn funk nede, uansett om du deprimert eller hva det lov, er. Det skjer med alle. Ja. Men det liksom veldig, det veldig bare viktig å bare minne seg på, dette her har jeg faktisk, dette her eier jeg, dette her, jeg har familie, jeg har alt. Ja, og sånne små ting, ikke sant? Sånn, hvis dine nærmeste venner lever i dag, åh, så blessed, ikke sant? Jeg har foreldre, og så blessed. Jeg har venner, jeg har det, jeg puster, jeg har arme, dødt. Alt dette her. Yeah. Disse tingene her blir sånn, ok, greit, jeg har ingen grunn til å whine akkurat nå. Jeg må bare gi full gas. Jeg har hel nøtt, jeg har full lever. Jeg har quick lunch. Smash pose, tenkte jeg, chips med dyppa med sjokolade. Det sånn Norge, ass. Ja. Det sånn luxury Absolutt. Snacks her, fy faen, ass. Ja. Absolutt. Altså jeg vet jo det at eller vi skal jo prate om at dere enige av tvillinger. Ja. Først og fremst jeg bare lurer på dette noe som kommer opp ofte når dere rundt og prater? Før ja, men ikke da, ja. Ikke nå. Mye mer før, fordi han har fått skjegg og han har fått sånn der mini skjegg og sånn kubansk skjegg og ja, så vi har blitt litt sånn også, du vet, det du tenker, det du omgås med, din, det du lytter på, det du føler på, det former deg, det former deg fysisk. Ja. Så jeg og han har hatt sånn to forskjellige, vi er helt like mye av oss, helt forskjellige. Ja, men jeg lurer også på, for jeg har forstått det slik at enige tvillinger er mer like som unge, men jo eldre og eldre det blir, ja, så ser man forskjeller fysisk også. Det vil jeg si med noen, fordi når vi var små, så vi var prikk like. Ingen kunne se forskjell mellom oss. Vi var like på veldig mange måter. Vi hadde til og med samme boksere på, man. Singletter, alt var likt. Summer brand. Til vi gikk til sjette, syvende klasse, vi gikk med like klær. Nei, jeg tror jeg femte. Femte? Ja, sjette. Nei. Jeg er sjette. Nei. Ok, syvende da. Sjette til syvende. Syvende var sånn, vi prøvde å gå litt med forskjellig. Fordi vi ble vant med det, vi ble sånn, hei, det fett liksom. Det okay. Folk på samme kunstner som meg i dag. Ja, så foreldrene deres kjøpte alltid, To, et par av hver. Men noen ganger sånn der, samme genser, men rød og grønn farge, ikke sant? Ja, du får rød, du får grønn. Ok. Men det same style. Men hvordan var det da, altså dette var da til femte til syvende klasse, hvordan var det da, var det en som hadde den grønne, eller var det sånn annen hver gang når det var vasket, så kan nå har jeg den grønne. Men du vet, det var sånn, vi begynte å fade ut litt, du vet, i 7. klasse, da hadde vi ikke samme bokser, skjønner jeg. Nei, da begynte vi å fade litt ut. Og så var det litt mer sånn, når vi begynte virkelig å interessere oss i musikk, dans, og gå inn i disse interessene her, da begynte vi å få litt sånn interesse for egne stiler uten at vi skulle bare få det servert av familien. Ja. Jeg må huske at han har vokst opp med 5 eldre søstre. Ja, ikke sant. Og 1 storebror. Så vi har 8 søsken. Jeg og han var den yngste. Så liksom vi har hatt en sånn der masse kjærlighet, masse sånn der små to drittunger som får alt, som får all kjærlighet. Og så bare da begynte vi å få egne interesser, som vi begynte å komme med sånne store bukser, sekka, hadde store tester, dunpart, sånn, bro, durag i 7. klasse, fubo-bukser, flere han er egentlig en sånn selvbukser. Og så begynte vi å gå over til Ja, ærlig. Ja, broder, jeg hadde sølvbukser, alt for svære. Flava, og Kalian. Flava og Fubu, eller Bufu. Fubu. Og så var det sånn Evisu, det var sånn der next level stil. Ja, Nasir hadde masse Evisu-bukser. Ja. Han var vild på det der, altså. Ja, men da begynte vi å liksom få forskjellige stiler, da. Men vi er like på mentaliteter. Jeg tror sånn tenner, bein, liksom, jeg føler våre begge skjeletter er like, men liksom utvendig begynner å bare utvikle seg, sånn som han sa, når du har forskjellige interesser og sånne ting. Og det er så sant, ikke sant? Han har en annen type morning, jeg har en annen type morning, vi har to forskjellige vibes. Ja,
Jeg lurer på hvem av dere var det som da, fordi dere kom på samme dato, men hvem var først? Jeg, han tuppet meg ut. Så vi kjører den joken hele tiden, og det er at han kom ut først. Mm. Men det betyr ikke han er eldst. Nei. Det handler liksom om at jeg lot han gå ut først. Ja, og ja, ok. Du var gentleman. Ja, gentleman. Eller bare sånn, er det trygt der ute, eller? Du var den større mann. Ja, ja, ja. Så han spiste all maten først, da. Ja. Og jeg fikk restene. Fra et annet hull. Ja. Så det er 5 minutter eldre meg. Men vet du hva, skal jeg være ærlig, så har jeg alltid følt opp gjennom årene at et eller annet ved han er eldre enn meg. Det var det jeg også skulle spørre om. Det er et av spørsmålene mine. Har det vært en av dere som på en måte var storebror? Jeg vil si 50-50. 50-50. Han er storebror på ting jeg, der jeg slacker. Jeg er storebror der han slacker på en måte. Ja. Mm. Det er litt sånn. Men ja, jeg føler mer at han er mer seriøs enn meg. Mm. Nei, det ser sånn ut. Det ser sånn ut. Han er mer seriøst. Ikke bare ser sånn, han er, jeg er mye mer goofy enn han. Jeg vil si 50-50 der også. Ja, greit, da. Jeg kjenner det ikke så godt. Det virker veldig morsomt og goofy begge to. Ok, men, så bra, så men, bra. Men ja, er det noen som er mer autoritær? Hvem vant i slåsskamper? Han. Det var deg. Det var deg som vant, ja. Men jeg tror han tar meg nå da. Nei, det er ikke nå. Vi har ikke planer med å slåss nå, vi gjør ikke det nå lenger. Men før så husker jeg liksom, han kunne banke meg hvis vi liksom gikk inn for å slåss. Jeg måtte løpe fra ham, for hvis han raget så var han farlig. Mm. Men det var et par ganger liksom, eller det har vært momenter hvor hvis jeg tørner svart på meg, så merker han det. Ok. Og da, hallo, vi var da små da. Da merker jeg at han trekker seg tilbake da. Så. Men hvis vi leker, bryter og bare, det er bare for å bryte liksom. Ta på seg bokshandske eller okay, lasker. Så tok han alltid meg. Ja, ok, ja, riktig. Ja, men, ja, ok, så når det ble stygt, så var du smart nok det som gikk unna. Det som er med meg og Bina. Han har løpt etter hammer med meg, mann. Fy, du får meg til å høre så ekstremt. Nei, da skal jeg gjøre deg til å høres mindre ekstrem. Broderen løp på en kniv når jeg holdt. Men det som er løpt, han sier at jeg stabba han. Dere kjenner broren min, Kristian, han sier at jeg stabba han. Men jeg holdt den fordi jeg var redd, og han løp på den. Så jeg holdt den, men han løp på den. Hør her nå. Det som er når man er tvillinger, vi vet akkurat hvordan man skal trykke på de knappene som er nødt for å bare kjøre deg helt. Men det er ikke poenget. Poenget er når vi var små, ikke sant? Så mellom 6. og 7. klasse, ikke sant? Da var det sånn krig hele tiden, konstant. Det var som vi spiller, ikke sant? Og så gjør jeg en eller annen mistakes eller et eller annet sånt, så får vi en sånn glitch. Så kan vi stå opp, så puncher han meg i trynet. Og så bare, jeg bare faller rett ned. Og så løper han. Ja. Sånn, boom, vet du hvorfor? Jettings. Det er jo ikke hvem som helst brødre som bare kan finne på å punche på trynet. Og, vi var veldig aggressive. På grunn av spill. Men grunnen til at vi var sånne, er fordi vi så barndomsvideoer av meg og Sulman. Det er faktisk sant. Da vi var ett år gamle. Hvor mamma og pappa gir både han og meg flaske. Med colaflasker. Og du kan tenke deg sånn back in the day. Og bare sier, ok, bryt. Og så driver vi bare og slår hverandre. Og du kan tenke deg colaflasker back in the day. Sånn bunnen var superhare. Ja, det var sånn stein. Det slo jeg også med. Ja, men hør nå. Og så ser du at jeg sitter på sykkel og bare fokuserer på sykkelen. Han er fascinert av alt, ikke sant? Jeg er veldig konsentrert på setet. Jeg dro ta på sykkelen og sykler og liksom fokusert. Så ser du liksom mutteren gir han flaske da, bare kom igjen, ok, gå og slå han. Så ser du bare dunk jeg får i hodet mitt. Jeg reagerer ikke. Så vet du hva han gjør? Det er på baksiden av kula på bunnen. Det er en sånn der sånn, ja, ja, sånn, det er sånn rund, ja, ja, ja. Jeg bøyler innover. Og så er det en sånn der sånn spist, ja, sånn tass i bord. Så han er 1 år gammel, bro. Han tar den opp på hodet mitt, akkurat presis der han vet det skjøret mitt, og så driver han og bare dun, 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 dun. Da begynner jeg å gråte og skrike, og så står jeg opp, og så sier pappa, her tar du. Og så slår tilbake. Så de lærte oss, det er bare, så det høres foreldrene våre gærne ut da, men Det høres jo. Men vi har hatt en sånn, men det som er at vi har hatt en sånn mega fight, og så bare, tjum, borte. Helt bestevenner etter 5 minutter, liksom. Sånn, det skjedde liksom. Sånn var det med meg og broren min også, husker jeg. Men det er normalt. Forskjellen var jo det at
det var, han hadde alltid overtaket. Så jeg, liksom, jeg slo tilbake, men da, da visste jeg da, at, da visste jeg at det kom noe verre tilbake på en måte. Så, så du vil ikke kødde med han nå, altså. Nei, nei, absolutt ikke, absolutt ikke. Nå har han blitt, blitt flink på jiu-jitsu også. Jeg sa ikke han brekte oss. Han hadde brekt oss alle samtidig. Ja, ja, absolutt. Men, ok, så... jeg har jo også en eldre bror som vi har snakket om, som på en måte er grunnen til at vi, vi sitter der alle sammen i dag. Jeg har jo brakt oss sammen, for å si det sånn. Så, men, og jeg husker, vi var inne på, på klær i stad. Men jeg husker når jeg var da oppe i, altså på ungdomsskolen videregående, så gikk jeg alltid og tok han. Sine klær, fordi at han hadde fetere klær enn meg. Var det sånn at dere da hadde deres egne individuelle klær, eller var det sånn at dere delte mye fortsatt bare at Vi delte hele veien. Ja, men også var det noen ting som var sånn, det var ikke meg, det var mer han. Så han gikk med det, samme gjelder her. Ja, ok, sånn, så, sånn det var ikke din stil å gå med ja, ja. Okay. Ja. Han hadde en periode hvor han fikk skreddersydd sånn egne klær fra Singapore, fra en designer. Og det var sånn der skikkelig sånn, jeg vet ikke, sånn funky kubanske kjorter, jakker. Ja, vi utviklet vår egen smak. Ja, sånn. Og da brukte ikke jeg det, men det kan jeg jo se tilbake nå og tenke, okay, la meg, jeg synes det fett nå, liksom, men ikke da. Var det viktig for dere å utvikle de... Var det noe dere tenkte på? Jo. Å utvikle deres egne individuelle jeg, på en måte? Mm. Jeg husker vi gjorde det i... Når vi gikk i sånn... Når vi begynte å bli mer og mer en trio, jeg som en quick, så husker jeg at vi snakket ikke sånn, nå skal vi forandre oss. Det var bare sånn... Vi bare ga hverandre en sånn nick på at express deg selv, jeg ekspresser meg selv. Så det var en sånn, ja. Ja. Hvordan var det med interesser? Var det en spesiell tid der dere på en måte har merket til at det er viktig for meg å ha denne greia for meg selv og ikke... Jeg husker for eksempel med broren min. Broren min var jo som oftest flinkere enn meg på de fleste greiene. Så det var viktig for meg å finne... egne ting som jeg kunne være best på også, Var det noen sånne ting, eller hadde dere de samme? Fordi dere konkurrerte kanskje ikke mot Nei, vi har ikke konkurrert så mye. Nei. Han er mye flinkere enn meg på å danse da. Det er liksom, det er fact. Men jeg har aldri liksom tenkt jeg skal bli bedre enn han. Jeg bare synes det er fett at han er flinkere. Men det var en periode hvor jeg merket at han var helt... Vi begynte å bli skikkelig forskjellige. Det var mye Japan. Når han hadde japansk kjæreste. Og så å si bodde der da. Og så, i hvert fall når jeg så han snakke japansk. Ja, du lærte det. Da husker jeg bare at jeg ble sånn der... Er det broren min som snakker japansk? Jeg pleide å plage han. Men ja, det er sant, altså, du pleide å plage meg. Men det var fett da. På hvilken måte, hvordan plaga du? Nei, jeg synes det var rart, fordi... Og jeg skjønner at han synes det var rart. Jeg selv synes det var rart. Ja, fordi han, det var ikke bare du, når du skal lære deg japansk språk, så skal ikke du bare snakke japansk. Hele uttrykket og kroppsspråket ditt. Det er helt sykt, fordi du vet, når man bor der, du er der flere uker, og du bor med de menneskene, du jobber der, alt skjer der, du blir bare, og det er noe med at når du er rundt mennesker, du tilpasser deg dem, du connecter med dem, det er akkurat det som skjedde. Følte ikke lenger jeg var Oslo Roots, skjønner du hva jeg mener? Vi var et sted i Tokyo der det er sånn, der det er litt sånn utesteder og litt ikke så godrykta, sted, det var sånn masse politi er der og veldig mange fra Brasil som selger og så rart sted, men vi dro dit for å spise en sånn spesifikk nudelsuppe og så etter vi hadde spist så skulle vi ned til en butikk og så gikk vi, så var det en mann som stoppet, en afrikansk mann som bare, hei gutta, trenger du noe? Så går vi inn i butikken og når vi kom ut så sto det politi der
ventet på oss. De bare, hei. De overvåker jo overalt, liksom. Overalt følger med på deg. De visste liksom ikke at det blitt stoppet av fyren der. Tenk deg hvor stress det er å være drug dealer i Japan. Å fy faen, det er som, det er som, har du sett sånn, jeg husker ikke hvilken film det er. Du skal gjennom veggen, og så er det masse laser. Treffer du det, så kutter du deg. Det er sånn meg. Det er sånn, det er umulig, altså. Du må gjennom masse filter, sikkert. Beklager, jeg avbryter deg. Nei, men det er helt sykt, det her. Og så politiet stopper oss, og så synes jeg at jeg fikk nøyeren, fordi vi gjorde jo ingenting. Nei. Men det er bare jævlig scary å bli stoppet av japansk politi. Ja. Og så på den perioden der, så hadde vi ikke work visa. Vanligvis, eller de siste gangene vi har vært der, så har vi hatt work visa, men da hadde vi ikke det. Så var det sånn, de kan bare, ja. Mm. Så jeg var litt sånn der, det var litt sånn rart måten de var på. De var hyggelige, men du vet at den hyggelige var veldig sånn streng. Mhm. Så husker jeg han bare begynte å snakke litt sånn, hei, ja, kom da. Det er jo alt, vet du. Han begynte å snakke japansk, men han ble sånn veldig sånn uttrykket. Mm. Og da ble de veldig sånn, ah, ok, greit. Han bare, nei, vi er for dans og litt forskjellig. Vi bare gikk forbi, og han stoppet oss, det var ikke noe med det. Mm. Og da var det sånn, de bare, ok, ha en fin dag, sjekket passen, og bare så bare, ha det bra. Da ble jeg sånn der, oh, wow. I og med at jeg må bare spørre, i og med at du var der mye, og jeg har hørt at i asiatiske land så kan det være veldig mye fordommer og fremmedfrykt også, sånn som det er her i, her i Vesten. Opplevde dere noe sånt? Noe i... Nei, faktisk ikke. Jeg føler de er mer sånn som aksepterer hvem du er da. Død. Men ærlig, fordommer kommer fra måten du oppfører deg på. Ja. Så hvis jeg har en trygg energi på meg i en butikk på Nordstrand og bare er i min zone, helt riktig, jeg er trygg på meg, jeg vet mine verdier, jeg vet hvem jeg er, jeg vet røttene mine, jeg vet at jeg er også norsk. Man kan føle på det. Så føler folk det, og selv de med fordommer vil tenke, ok, han her er liksom på samme eller utlandet, hver gang vi går, vi smiler, vi sitter der, vi har liksom den energien som gjør sånn at folk. Men når du kommer til... Jeg vil bare utføre det der litt, fordi at det er helt enig i det der at å ha din egen energi og være sikker med deg selv, er en utrolig viktig ting, men du har også mennesker der, altså i Norge, men også i, spesielt i USA, som uansett vil dømme for å behandle. Jeg tror det er overalt, ass. Men når det skjer, som du spurte da, reaksjonene våre, så er, eller i hvert fall hvis jeg har følt det da, jeg tenker aldri sånn der, ah, hvorfor er du sånn? Jeg blir bare sånn, jeg synes det er synd på personen, fordi når, måten jeg ser på meg selv, eller jeg føler at vi alle gjør da, det er at vi ser oss som mennesker. Ja, men det er jo det. Ja, det, men det er ikke alle som gjør sånn. Nei, man er veldig kulturell rasebasert. Så på en måte, da vet jeg, ok, de er der i sine tanker. De er sikkert kloke på mange andre ting, men akkurat på det området så er de liksom, så skjønner jeg hvor de er da. Så jeg har en liksom type empati for den tanken. Med at, så jeg blir ikke sånn irritert. Nei, det er kanskje en fin ting at jeg skal prøve å si det at jeg skal bevise deg feil hvis du har de, hvis du har de, den tankegangen. Ja, og det er foreldrene våre. De har opplevd rasisme på et høyt nivå, men de reagerer ikke på rasisme som folk reagerer nå i 2020. Nei. De var sånn der og bare aksepterte det. Og de gikk så psykologisk inn i de som hadde fordom mot dem, på at de forstod dem. Det er sjukt. Det er helt sjukt. Faren min var bare sånn, åh, jeg forstår dem, vi er jo i deres land nå. Og er her og liksom og bare ikke reagere på det. Bare la den være sånn. Sjukt. Det var ikke sånn, nei, dette her er ikke bra, jeg skal ta tak i det. The bigger man, som man kan det kalle det. De var mer som bare, ah, ignorere det, fortsatt jobb, liksom ikke tenk på det. Men det er litt sånn overalt, altså. Ja. Men jeg føler det er på hvilken skala, ikke sant? Hvis du går i USA, den går sikkert high up. Så i starten er spesielt. Det er sånn filtertype, du vet, når du skal velge... Samme opplegg. Jeg tror Japan, for å kjøre med Japan og Norge, er bare at de menneskene der, de aksepterer hvordan du ser ut, hvordan du klær deg. Ikke sant? Det er sånn, du kan ta på deg en kjole og spise nudler ved siden av en businessmann, og han vil ikke se på deg engang. Hvis du hadde gjort det her i Oslo, men, da hadde alle glant på deg og sett deg på deg. Der ser alle på deg. Ja. Der, bro. Der ser de gjennom sjela di. De ser deg, de er sånn der, ok, hvilke sko. Og du fortsetter å se på meg, men de skal fortsette å se på deg sånn. Og så glaner deg fra topp til tå, se hva du har på deg, sånn, se på deg bare sånn. Det var noe jeg alltid reagerte på. No filter, de er bare sånn straight forward. Det var alltid det jeg reagerte på når vi gikk inn i japansk fly. Så var det sånn,
Ingen ser på deg. Ingen ser på deg. Alle er sånn, du dør når du går inn og alle har tatt seg. Det er veldig høflig i japansk kultur. Liksom, mind your business. Ikke glane, ingenting. Ja. Men hver gang vi gikk inn i kinesisk, fordi vi kom opp til siste. All eyes on me. Det var sånn, alle ser på deg. Mm. Fra topp til topp. Ja, jeg husker, dere har jo vært med i Kina. Og med dans og sånn. Med broderen forklarte det at det er... Det er bare kulturen, men det er veldig sånn uhøflig. Det er sånn, det er ikke uvanlig at noen bare tar tak i deg eller flytter deg til sies eller, eller sånne ting. Nei, det er helt normalt. Men jeg forstår det, for det er en, de har en sånn, det er ikke feil i det. De har ikke sånn de beste manners. Jeg husker når vi var der med broren din, så husker jeg liksom, vi gikk forbi. Det var så mye sykt vi opplevde første gang i Kina. Det var helt mindblowing. Du kunne merke at vi var i en, vi var virkelig et annet land. Først, liksom, du kan dra til Berlin, det er sånn... Det var et annet univers, liksom. Ja, det var helt annet univers. Lukt av været, det er sånn tåkete... Selv liksom, når du skikkelig sånn Chinese... Han fikk når han fikk vann på seg, tenkte, hæ, hvilken rør er det de går i? Hvor kommer det vann? Ja, jeg begynte å trippe, man. Det var sånn, fordi jeg, det som skjedde er at jeg var og danset på gulvet og alt det der. Til slutt jeg begynte å klø, ikke sant? Så jeg merket ikke, nå begynner jeg å klø litt, faen, ja, det er sant, jeg var... Jeg var nede på gulvet og danset litt sånn, så begynte jeg å tenke, hvor er det folk å tråkke? Bro, vi er i Kina, mann. Så begynte jeg å tenke, shit, bakteriene her er jo sikkert helt annerledes enn... Altså, når folk skal spytte i offentlig der, så er det sånn... Norge? Og så begynte jeg å tenke, hei, de spiser alt... Alt foran deg. Altså, har jeg vittnet liksom, en liten jente kom ut av en restaurant, rett uten bare, i midten av døra, hun kommer bare ut... Det er der du skal inn, liksom... Men liten jente da bare sette seg på huk og begynne å tisse. Ja, men det har jeg hørt om overalt. Men det er fordi barna kan, det er lov liksom. Ja, men jeg har hørt om at i mainland China, altså i innlandet, så jeg har hørt om at de går med sånne store bukser. Ja, altså hull. Som er hull sånn. Ja, ja, jeg har masse sånn at, bilder. Sånn at de bare du må sende jeg meg. Jeg ser bare sånn smårumper. Jeg ser sånn smårumper overalt. Ja, og så bare fordi at da kan de bare sette seg ned. Ja, fordi, og det er det også. Du kan både se fint ved det og kanskje litt sånn rart ved det. Fordi bleier for dem er ikke så... Nei. De ser bleier som et sånn helt annet ting, ikke sant? Så kidsa får lov til å bare løpe rundt og bæsje hvor de vil, tisse hvor de vil. Men det er jo utrolig jeg har hørt at bro, det er uhygienisk. Det er sånn, faen. Ja, men det er det. Bro, jeg lover deg. Når vi gikk i restauranter eller hvor, unnskyld, jeg avbrøt deg, restauranter eller hvor enn du går, det var sånn, det var jævlig shady, tallerkene, glassene, du vet ikke om det er rent. Nei, men derimot i Japan så er det sånn, alt er bare sånn, men det er byer til byer da, ikke sant? Vi har vært i mange byer i Kina, så når vi kom til storbyen, så kunne man liksom, åh, endelig jeg puster litt, ikke sant? Men en gang du skal til en sånn skikkelig sånn kippmaloby liksom, da du vet ikke, jeg kan ikke stole på noe som helst, altså. Men selvfølgelig, det var lærerikt, altså, du får oppleve både liksom mat, steder og det. Og så får du oppleve også mad, magiske, inspirerende ting. Jeg kan tenke meg, noen av de beste opplevelsene kommer jo da fra de syke stedene. Det er sant. En gang vi var sultne, men alt var stengt, og vi var liksom ikke i sentrum, vi var liksom utenfor, så var det sånn, vi dro, vi satt oss ned, når du er så sulten at du må ha mat, fordi... Du ikke, for ikke bare for å mette magen, men fordi du merker at du skjelver og du må få litt næring i deg. Da kan du spise bare rå brokkoli for å bare... Så vi satt oss ned på et sånn gaterestaurant som var åpent. Det var bare skitten gate, fulle folk overalt. Så det var skikkelig nasty stemning. Så husker jeg vi satt oss ned, og det var en gammel dame som kom ut. Og så var det sånn, vi så på hendene, vi så liksom bak kjøkkenet. Og vi var redda. Så vi sitter på sånne krakker, vi hadde nøyeren. Og da bestilte vi bare veggis. Ok, vi skal ha veggis, vi skal ha poteter, studs, eller brokkoli, ris. Bare sånn, vi bare safe oss da. Ja. Men da husker jeg liksom, stedet var skittent, men maten var sykt digg. Det var helt magisk. Så vi liksom, hun drar og lagde mat med sønnene sine da. Som var skikkelig autentisk kinesisk mat. Så du finner jo noen gullperler her og der, men du kan ikke stole på dem. Nei, altså. Nei, jeg setter en parallell til, jeg vet ikke hvordan det er i Kina i forhold til Thailand, men jeg husker jeg og faren min, og jeg tror det var stemoren min, vi var på en sånn riverboat, og så i Bangkok, så kom vi i land ved et eller annet sted som var veldig sånn, vi var ikke i Bangkok lenger, eller i hvert fall midt i Bangkok. Men det var en sånn, det var ferjeleie da, så var det en sånn liten sånn
restaurant som var, dere har jo vært der flere ganger, så det jo en sånn, med en sånn tuk-tuk-vogn som dere ja, står og lager mat. Og det noe av den beste maten ja. Jeg har spist der liksom. Ja, ja. Det var så godt. Ja, det så sånn. Og jeg tenkte ikke på at det var liksom så utrolig sittent. Jeg tenker, blir jeg syk så blir jeg syk. Nå har jeg gjort beslutninger på en ja, måte. Ja, det sant. Men det noe med det der at å gå i gå til kanskje shady steder og sånne ting, så vil du få kanskje en av de beste opplevelsene. Ja, ja. Forskjell mellom, liksom, vi har vært mange steder i Asia, men det som med Kina skiller seg ut ekstremt, fordi det så mye historie der. Mm. Og du kan kjenne på det. Du ja. Merker det. Liksom når vi hadde leilighet på, i 70 etasje, ikke sant? Mm. Jeg var der helt alene og død. Det var sånn, jeg følte da, ok, det jeg kunne kjenne på all historien som har vært der da. Skjønner du? Så du føler det sånn. Det fordi tung du energi. Et spesielt menneske da. Ja, men kanskje det. Hvis Alex hadde vært der, han hadde ikke tenkt. Alle chilleren helt ja. Altså. Jeg får panikk altså. Jeg blir sånn der, ok, to shot. Men tilbake til faktisk det han snakket om, at de sånne steder er oftest best, og det er sant. Det er sant så når vi drar til, altså, uansett hvor vi drar nå, så local food. Ja, så drar vi alltid til lokalt sted. Mm. Bro, vi var i Singapore, så bodde vi på det der Marina Bay. Det der, har du sett det hotellet som er sånn, ser som båt opp på sånn tre store bygninger i Singapore? Ja, bassengen er på to. Ja, det er sånn super ganske sånn famous hotell, og alle skal bo der. Så vi bare boket en natt der. Så var vi der. Vi bare, gutta, da stod jeg skikkelig fancy life denne natten her. Mm. Og så skulle vi spise sånn, på en sånn skikkelig restaurant og sånn, men vi klarte ikke det. Så vi bare tok taxi inn til lokalste områdene. Vet du, vi fant det der. Svensk restaurant. Med halalmat. Det var sånn kjøttboller i, med, og det var pølser. Halalkjøttboller. Det var pitt i panne. Det var vafler, alt sånt. Ja, vafler. Det var norsk-svensk stil da. Ja. Så vi bare, ok, vi må nesten prøve det. Så det var en opplevelse. Så vi har lært at liksom, du kan ikke bare sikre deg da. Nei. Fancy restauranter er oftest hustlers. Mm. Ja, jeg hørte faktisk på. Men mindre ikke de har en sånn skikkelig prestige, og det er en sånn. Vi har vært på masse bra restauranter da. Så. Ja. Dere har jo fått reist utrolig mye. Men ofte de lokale tingene er best, ass. Bare i Vietnam, vi satt i sånne der bare hjørner og kroker og spiste sånn få. Mm. Sånn ekte sånn få. Ja. Det var sånn, det var ikke sånn kjederestaurant, der går ingen. Nei. Men de der i gatene hvor hun gamle mann og gamle dama lager mat foran deg, det var det beste. Mm. Ja, dere har jo fått reist utrolig mye da. Det er jo noe jeg vil jo tenke meg at det er noe av det beste dere vet med det dere har bygd opp da. Ja, det er veldig gøy. Hvordan er har dere fortsatt den skolen i Kina? Ja. Dere har det, ja. Ja. Og den går fortsatt det bra. Det er oppågår, ja. Fordi det er et bare så du vet, det er jo, vi har jo partnere som heter China Stage. Og det er blant annet, eller de har bygd seg til å bli de største i Kina nå. Så de har collaborated med oss da, og så har de bare bygd seg veldig stilig, ikke sånn, fordi eierne av det selskapet er ikke bare kinesere, det er også en amerikaner, og de er litt sånn våkne folk da, så ja. Ja, nei, altså Kina, jeg har veldig lyst til å dra til Kina. Det er sånn som du nevnte i sted, det er så mye historie. Ja. Men altså det som er så interessant med Kina, det er at Kina har vært Kina i 5000 år. Det er det, men bro, og det er det du kan kjenne. Ja. Det er hele poenget mitt. Du kjenner den kraften. Ja. Jeg beklager for at jeg stresser, men dra den enda lenger tid der bare. Sånn ja, okay. Sånn, ja. Kjempe. Det er vet du, for ellers så, jeg vil ikke at plutselig lyden din skal være dårligere og sånne ting. Ja, nei, altså, Kina virker interessant, og det har jo vært lukket veldig lenge nå, har du ikke det? Ja. Før nå nylinderne må åpne på en måte. Ja, der har du. Hvis du har jobbvisa og sånn, så kan du dra dit. Ja, men det som er stress med det er det der å få visum og sånt, ass. Ja, broderen holdt jo på å selge seg fast der. Ja. Så det er panik, ass. Vi har hatt sånne sinnssyke scenarier hvor vi liksom fikk det 6 timer før flyet. Oi, såpass, ja. Ja, vi har fått sånn, vi har sånne sinnssyke scenarier på visum. Ja, det er sant det, Kristian Tripp er skikkelig, ass. Ja, han.
Ja, han hadde jo søkt visum gjennom visumhjelp, og så hadde de søkt for lite, så han hadde vært der i en måned for lenge. Bare, hva gjør jeg nå? Men ja, vi må komme oss litt tilbake til temaet også. Så jeg bare lurer på, sånn som vi var på i sted, at man er jo mer like som unge, som enegga tvillinger. Så jeg lurer på, hvordan var det med da lærere, eller om dere gikk på fotball, fotballtrenere, eller sånne ting, var det sånn at, følte dere at de ofte behandlet dere likt, eller som en person til tider? Interessant, altså. Det tror jeg, altså. Ja, men vet du hva? Det er faktisk litt sykt at vi gikk aldri i samme klasse på både barnehage, ungdomsskole, oh, ja, dere barneskole. Gjorde ikke det. Vi har aldri gått i samme klasse. Det er sikkert en veldig bra ting. Da, det var veldig, vi gikk ikke i samme klasse. Vi prøvde å switche en gang for å bare lure folk, men så akkurat den dagen på barnehagen så kom pappa. Ja, ja, du er ikke ment å være her. vi har... For det meste, 70-80% av skoletiden vår har vi ikke hatt samme klasse. Mm. På videregående så fikk vi timer sammen, men... Ja. Så jeg har ikke følt på det der, nei. Men jo, selvfølgelig, i familien så kan det være litt sånn. Hvor man ble sett som et dere. Jeg gjorde en feil, men så var det dere. Ja, ja. Og det var kanskje sånn der... Sånn der, hvis man skulle dra noen sted, så spørte de dere i stedet for, vil du være med, vil du? Ja, ja, alltid sånn. Eller hvis han er borte et sted, så er det sånn, hvor er han? Spør de meg. Så er det sånn, ring han da. Ja. Ikke spør meg. Men følte dere dette var, kunne være en... Ja, så venner spørte bare deg i stedet for... Ja. Ja, ta kontakt. Ja, ok. Men følte dere det var en... Jeg pleier jo sånn, bare vent litt, la meg tenke. Men føler dere det var en noen gang positiv ting, eller noen gang negativ ting? Jeg vil ikke si sånn negativt, men irriterende, kanskje. Ja. Man, eller, når man er små, så tenker man ikke over sånne ting, men når man blir eldre, så kan man legge merke til det, da. For det. Ja, for jeg kan ikke relatere til det, men jeg husker for eksempel når jeg kom for eksempel på ungdomsskolen, eller når jeg kom i sosiale sammenhenger der broderen var, så var jeg ofte Little Chris eller lille Basse eller sånne ting, bare, men altså, man vil jo på en måte også være sin egen, være seg selv. Jeg vil være Alexander, du vil være Bilal, du vil være Sølman. Jeg kan vedde på at det skjedde, men jeg har lyst til å spørre for det. Har det vært mange tilfeller der noen bare har sagt feil, eller altså sagt feil navn, som for eksempel bestemora mi, hun sier veldig ofte Christian til meg. Det kommer folk til meg som hilser på meg som jeg ikke kjenner, som kjenner egentlig han. Ja. Og så er det folk som sier hei til han som... Altså, når han var domme på Norske Talenter, ja, så var det sånn at jeg ridet på det, ass. Bro, jeg lover deg, han var ute og tok bilder med jeg folk. Jeg lover deg. Jeg var bare på, husker, jeg var på VG-lista, det var sånn, jeg bare var der for å se på blant alle publikum, men så var det bare en stor ring rundt meg hvor folk ville ta bilder med meg. Jeg bare tok det imot. Ja, ja. Og du sa ikke å nei, si nei. At jeg ikke er synd mann. Nei, nei. Og du ga jo dem også Jeg ga dem autograf og fikk bilder og... Ga du Sullemann sin autograf eller din da? Jeg ga min. Ja, riktig. Men de merker ikke det, liksom. De bryr seg ikke. Det er gøy. Så det var bare morsomt. De bare, det er Sullemann. Jeg bare, det kan være. Men jeg skjønner også at i hvert fall familie og sånn, alle har sett som... Sett meg og Billa sammen, for vi døde når vi var små, vi var alltid sammen hele tiden, ikke sant? Lekte sammen, hang sammen, slåss sammen, plagde folk sammen, gjorde alt sammen, ikke sant? Vi hadde til og med kallet navn Manu Balu, jo. Ja, nå må ikke du bare legge på slåss sammen, plagde som Manu høres som fyrselige folk. Nei, dere var jo brødre. Nei, men vi vokste opp på Bjørnsen, da. Ja. Bjørnsen, Grunnløkka. Ingen sa Sulman Billa, alle sa Manu Balu. Manu Balu? Manu Balu. Kan dere forklare meg hvorfor? Ja, Manu, han er Balu. Det er ikke noe, det er bare sånn, det er bare sånn rare kallenavn. Ja, det er da, de som er eldre da, de som har kjent oss siden vi har vært små, de sier det. Men når vi bodde der, så var det sånn, alle i hele området på Bjørnsen og Sagene visste hvem de tvillingene var, da. For det var ikke så mange tvillinger der. Hvertfall ikke tvillinger som gikk helt like kledd. Så jeg husker vi fikk masse oppmerksomhet da. På den skolen.
Men du vet, når du er liten, så tenker du ikke over det. Men det er når man blir eldre, man ser hvorfor man er som man er, da. Mm. Ja. Ja, det tenkte jeg på her om dagen. Det har vært en del folk som har spurt meg sånn, hvordan var det å vokse opp med en far i militær og en mor i politiet? Sånn, var det spesielt? Så bare, det var ikke for meg, men sånn i senere tid så ser jeg jo kanskje at det kan ha altså, virkelig påvirket hvordan jeg har blitt i senere tid på en måte. Det jeg merker med Bassen, han veldig sånn der, han vet hva konsekvenser er. Ja. Ja. Han veldig sånn der, oh fuck. Ja. Sånn der gutta. For eksempel, vi har, jeg vet ikke om hvor åpen vi kan snakke her, men jeg har hatt mange moment med Bassen, for eksempel i Kina, hvor vi fikk sånn, han, for eksempel før Trump skulle bli president, hans uttrykk på hvor fucka det var, det skremte meg. Mm. Så jeg føler at det, kanskje dere har det fra det der med å få lært opp med konsekvenser, være strikt. Jeg vet ikke, hadde dere det hjemme? Altså, jeg følte ikke at det var noe særlig, noe særlig strengere. Vi hadde ganske frie tøyler, men vi hadde definitivt disiplin. Det er det jeg snakker om. Og liksom forståelse av hva som skjer hvis man gjør det. Så du er ganske spot on. Ja, man vet at han er veldig aware på hva som er rett og galt, da. Mm. Mm. Så, men ja. Shit, militær og politi, altså. Ja, ikke sant? Det er en kraftkombo av foreldre. Det er det, ja. Jeg lurer også på, er det noen ganger dere har brukt da at dere er like til for eksempel altså dere gikk ikke, dere hadde noen timer på videregående. Var det noen ganger at dere bytta ut for å kødde med folk? Ja, eller sånne ting. Og kan dere gi meg noen eksempler? Nei, men vi gjorde ikke, vi har gjort det bare en gang, og det var tidlig i barnehagen, ass. Ja. Det er sykt at vi gjorde det i barnehagen. Ja, det er det. Hvor vi bare, jeg husker det var pause, og så var vi ute sammen. Vi bare, ok, la oss bytte klasse. Du går i min, jeg går i din. Så gikk jeg i klassen hans. Det er random, vi bare avtalte. Dere gjorde det? Ja, i barnehagen. Og det er den eneste gangen dere har gjort det? Eneste gangen, men det jeg fortalte i sted er at da kom fatteren. Åja! Den dagen kom han tilfeldigvis for å sjekke oss. Jeg skulle levere noe vi hadde glemt eller noe sånt. Men så bare så skjønte han bare, hæ? Var jo han i den klassen, så tok han tak i oss foran alle barna og lærerne og bare, de her har juksa i dag. Mm. Så lo alle sammen da. Mm-hmm. Men etter det så har vi ikke gjort så mye av det da. Mm. Bortsett fra at han har kjørt med førerkortet mitt. Ja, ok. Yeah. Ja, det er sant. Ja, begge har førerkort, men bare en har mistet det. Ja, han hadde ikke førerkort. Han hadde ikke førerkort. Du hadde ikke tatt bro, den. Bro, det er jo litt, nei. Okay. Han var sånn, med en gang han ble 18, bang! Yeah. Han bare, ja, fikk meg lappen, liksom. Og han tenkte egentlig, jeg har også fått lappen da. Ja, basically. Men vi begge kunne kjøre, ikke sant? Ja, så var det sånn at jeg måtte ta den, men når vi begynte å reise og sånt, så ble jeg litt sånn demotivert på det. Hver gang jeg kom hjem, skulle lese til teori og sånt, og så måtte vi ut igjen. Mm. Så kom jeg hjem igjen, så var jeg sånn, jeg orker ikke. Det er orker. Så bare hadde jeg lappen av hans hele tiden på meg da. Ja. Og det er noen nylig for noen måneder tilbake, hvor jeg ble tatt. Ja. Og da lø jeg ikke. Nei. Da sa jeg rett ut bare hei. Og da faktisk, jeg begynte å... Nei, vet du hva som er sykt? Åja, så du begynner å... La oss fortelle fra scratch her. Ok, så det som skjedde er at jeg startet med å lese på teori, for det var starten av koronatiden, tror jeg. Mm. Eller vi visste at vi ikke skal reise om en-to måneder, ikke sant? Så da var vi sånn, ok, greit, det er chill. Så jeg begynte å lese skikkelig, og ble litt mer disiplinert, ikke sant? Så sluttet å kjøre og sånt. Og så husker jeg at de skulle lempe av noen ting på studio og sånt. Ja. Så han hadde tatt med en ekstra bil der. Ja. Ikke sant? Så de hadde en sånn stor bil og en sånn varebil-type. Og så en og så kjørte du. Ja, og så ble de to bilene igjen, ikke sant? Så ble det sånn, ok, du kan kjøre den ene, jeg kjører den andre. Ja. Nei, og jeg sa at han kjører rett hjem. Ja. Og så husker jeg at han skulle gjøre noe annet da. Så når jeg kom hjem, helt random fikk jeg en rar magefølelse. Mhm. Han ringer meg, og så sier han, hei, Sulman, jeg har veldig rar mankefølelse, bare kom deg hjem. Kom deg hjem. Jeg sa, kom hjem, liksom. Jeg tenkte, han må komme hjem kjapt. Han skulle bare kjørt med meg hjem. Og det sykeste er at når jeg tar av mot, det var Sinsenskrysset, kjørte mot Stovner da,
Så ved Aker sykehus så sto politiet der og hadde sperret hele veien der. Ja, ja. Jeg hadde førerkortet hans. Jeg kunne ha sagt bilen Malik og kjørt en type. Jeg har blitt tatt før også. Og jeg kjørte samme vei, men da var det ikke kontroll. Ja. Jeg har blitt tatt kanskje 3 ganger før det og sluppet unna da. Ja. Fordi jeg kan hele opplegget og alt det der. Og så det har funket. Ja. Altså, det var jo samme av Og denne gangen det var sånn dødt. Det var bare en sånn vi hadde fasta og dødt. Det var sånn en hel annen vibe. Så jeg tenkte ok, vet du hva, jeg gikk livet her. Åpnet jeg bare, bro, jeg har ikke lappet ass. Han begynte å le og sånn, det var skikkelig god stemning. Samtidig flaut. Men det som var sykt er at jeg visste at noe skulle skje. Så kommer han og nazier da. Fordi nazier det skulle jo ikke. Ja, i hvert fall så kom vi da. Så husker jeg han var politimann og lo liksom. Men la meg, jeg må bare continue her. Det ble lett i stemning. Jeg sa til han, hei, dere catches ikke folk som er fulle og sånt. Jeg prøvde å dekke litt av den feilen jeg har gjort. Og de skjønte faktisk at jeg har ridet på hans førerkort i lengre tid. Når de skjønte at vi er tvillinger. Han ba, ja, så brukte jeg hans førerkort. Ja, så kom til meg, han bare, du må jo være litt strengere du også da. Men uansett da, så nå har 6 måneder gått, betalt boten, bestått teoriprøven, tatt glattkjøring, kjørt. Gjort alt da, så 24. så har jeg lappen. Oppkjøring den måten. Og nå vet alle det. Nå vet alle det. Men det som jeg er bestemt, man, jeg lover deg, når jeg skulle ta teoriprøven, alle visste at jeg skulle ha teoriprøven. Det er ikke noe jeg skjuler. Det er noe med det. Jeg består uansett. Ja, men det er noe med det også, hvis du har en utfordring, eller noe som på en måte man synes er vanskelig, å si det til folk rundt seg, fordi at da... Da kan man ikke, hvis man sier jeg skal gjøre det. Men jeg har liksom motsatt jeg har liksom motsatt kick. Jeg er sånn, hvis alle vet det, så blir jeg sånn, jeg skal klare det. Ja, men det er det jeg mener. Det er sånn, da må jeg gjøre det. Så det er ofte hvis det er ting jeg vet jeg er svak på, men jeg vet også at jeg burde gjøre eller vil gjøre, så sier jeg det til folk. Det skal jeg gjøre, sånn for eksempel 27. Så er jeg en firmajobb. Da er etter den, så er den der. Den her dritten her ferdig. Da er jeg firmajobb. Så da kan jeg være stresset på en måte etter det. Så da er jeg ferdig med snus. Ferdig med tobakk. Og jeg har sagt det til venner og broderne og sånne ting. Så da må jeg keep me accountable, ikke sant? Det er viktig, det greiene. Så sant, ass. Ja. Men det er forskjellen der, at den der kan være overalt. Hæ? Ja? Den der kan være overalt. Ja, hva mener du? At jeg kan gjemme det for folk, liksom? Ja, når du er liksom... Jo, men... Men da er du der som et menneske, hører du? Førekortdagen, det er sånn, bam, det er en dag du består, eller ikke, ferdig. Ja, men det er baller da, å kjøre rundt med... Kjører ut uten førerkort lenge. Så jeg husker jeg brukte legget til broderen veldig ofte når jeg skulle på byen før jeg ble 20. Men å kjøre rundt med førerkort. Men jeg tenkte på det der med litt samme ting da, med en annen kontekst, på det å dele planene dine. Har jeg bommet på? Jeg føler at alt jeg har før i tiden, for man bare girer, man vil gjøre så mange ting. Men det jeg har lært er liksom, når du deler bare en liten del av din plan, den blir jinxa. Så man må, med sine plan, det er sånne små ting med deg personlig er greit, men når det kommer til sånn arbeidsplan. Åh, sånn, ja. Sånn, holde altså, det low-key, ass. Nei, jeg har brett meg på det der. Jo da, så, men jeg skjønner jo det, altså, når man har for eksempel store prosjekter eller noe sånt, det blir jo noe annet, men hvis man har en ting, man, for eksempel så skal jeg prøve å løpe, eller race et halvt Ironman, og så Ironman, altså halvt Ironman til sommeren, og så Ironman året etter. Og det har jeg sagt til folk, sånn at jeg faktisk må faktisk gjøre det liksom. Og det får meg til å gå ut døra og trene hver dag da. Så det er veldig fint. Jeg er enig. Jeg vil også spørre, dere nevnte det at dere nevnte jo at dere har mange søsken. Jeg tippet at svaret er ja, men føler dere har et mye sterkere bånd dere to imellom? Og på hvilken måte? Det er ganske klart da. Vi har et sterkere bånd der. Liksom, noen ganger så er det litt liksom vanskelig å beskrive det. Tvillingen har bare en annen... Det er litt liksom tettere bånd der. Vi trenger ikke å snakke om mennesker vi er, men vi begge ser likt. Vi kan bekrefte ting for hverandre. Det er en... Vi kan hjelpe hverandre på liksom...
Han kan bygge mine svakheter til å bli sterkere. Jeg kan bygge hans. Han kan gi bekreftelse på mine styrker. Det kan jeg gjøre med han. Men vi er knyttet på en annen måte. Fordi du vet, det er ikke noe. Vi kan dømme hverandre, men samtidig ikke. Vi aksepterer hverandre. For uansett hva han gjør, hva jeg gjør, det er veldig sånn, veldig sånn ett. Jeg vet liksom, uansett hvor mye jeg faller, eller hvor dårlig jeg ser ut, eller hva, men han forstår meg. Han vet hvor jeg er. Han vet hvorfor det er sånn. Han vet hvorfor jeg i den perioden var igjen da. Så vi er connecta da, på den måten. Du vet ikke hvordan man ser, føler dere ofte dere har veldig likt synspunkt på ting, eller altså, på meninger eller sånn. Ja, vi kan ha forskjellige synspunkt og meninger. Mm. Absolutt. Eller noen ganger likt, men vi sier det bare forskjellig. Ja, skjult. Det altså er sant. Da har jeg bare ett spørsmål igjen. Vi kan fortsette å sitte og prate, men jeg har i hvert fall ett forberedt spørsmål igjen. Hva føler dere er den største positive siden med å være enige tvillinger, og hva føler dere er den største negative siden med å være enige tvillinger? Okay, kan jeg svare på det? Bra spørsmål. Det er at når du kommer, at du føler at du ikke er det alene. Det er positive. Ja, du bare, du kom ikke i verden alene, liksom. Du kom med en annen dude. Så du har hele tiden en å være med. Så jeg har aldri følt følelsen på å være alene sånn helt. Negativ er at du føler du ser deg selv hele tiden. Så hvis han gjør noe, la oss si han lyver da, eller, så ser jeg det, og da føler jeg at det er sånn jeg lyver eller et eller annet og sånt, da så blir det bare sånn Det er det negative, føler jeg da, og du ser deg selv hele tiden. Så du dømmer noen ganger mer enn, for eksempel hvis jeg og du hadde sittet og pratet eller vært hengt sammen, så hadde det vært helt annen flow. Men hvis jeg er meg og han, så kan vi liksom registrere mye mer enn å bare la samtalen flyte. Har du noe tilføye? Nei, men det er helt riktig. Ja, det er det. Og en annen ting som er negativt er når jeg skal fortelle noe til storbror min eller en kompis eller bestevenn, så er det sånn, de kan hele liksom all, de vet akkurat hva jeg skal si, fordi han allerede sa for det. Så hei bro, denne turen her var galt ass. Vet du hva som skjedde? Eller så sier hun bare, ja, dere var i barn også. Så har det noen gang vært sånn at hvor jeg har gått inn, møtt alle, snakket med alle, så går jeg ut, så får ikke han snakke med folk. De bare, han fortalte det. Ok. Så det er liksom, men han er den som snakker mest av oss to. Så liksom, han har tendens til å bare snakke med alle sammen en gang, og så får ikke jeg tid til å liksom snakke for meg selv. Så det er en stor forskjell mellom dere, at han er litt mer, han prater mye. Han prater mye. Ja, så jeg snakker mye. Og det er veldig sånn, når vi er i, la oss si, når vi danser og er i skikkelig sånn, kommet inn i dansefrekvensi, så lytter han. Da hører han på oss. Da kommer han inn den der trance-viben, og da går han og får han å lytte da. Ja. Ellers så elsker han å bare prate. Ja, man må nesten starte en podcast og spytte. Ja, bra. Han der prater mye mer enn meg. Og når det kommer til venner, familie og sånt, så han er veldig sånn sosial på snakking da. Mens jeg er litt mer sånn ikke sosial, mer introvert. Så vi er ganske forskjellige. Ja, jeg vil også veldig forskjellige. For jeg har sett det der broren min har vært med og filmet dere når dere har vært på tur og sånn. Og for eksempel en ting synes jeg var veldig, veldig gøy og veldig interessant. Når dere hører en sang og dere forklarer om hvordan dere ser på, eller hvordan dere hører på musikk annet. Ja, ikke sant? Du hører med hele kroppen. Ja. Og du sitter der nesten litt på banna og sliten. Ja. jeg kommer til å lykke det opp. Det er så sant. Åh, det var. Altså, han blir irritert på hvis jeg dødt sånn, hør på den delen der, og hør på den bakgrunnen der. Og han blir sånn, bro, jeg orker ikke det tullet der, ikke sant? Nei. Så han er, vi er helt forskjellige. Ja. Så like, men forskjellige. Ok. Så positiv med å være tvilling er som han sa, at man er sammen, man har hverandre,
man har den, det bondet og linken da, ikke sant? Også, vet du hva? En annen ting er sånn, hvis, la oss si da, han går gjennom en periode, la oss si med en eller annen dameting eller hva som helst, og han har lært den erfaringen, mm. så kan han dele det med meg. Mm. Så kan jeg være forberedt. Ja, det skal jeg også ta fra broren min. Fy faen, det er så mye hjerte jeg har fått med dameting. Ja. Ikke bare damer, det er alt liksom. Nei, ja, men alt gjennom livet. Ja, men, men det som er at, når du kommer blant våre søsken og sånt, når vi alle er samlet, så tar jeg ikke lag av han. Da er vi equal alle sammen. Mm. Da er vi søsken. Mm. Da er det sånn, da prøver jeg å gjøre mest mulig at det ikke blir sånn tvillingene. Mm. Ja, ikke sånn. Da tar jeg sin tun, denne søsteren min, og bare roaster han skikkelig. Ja, sant? Så ja, ja. De føler litt på den der, vi er søsken. Ja. Ikke at liksom, vi to er ment å bare bli dødt. Det, ja. Det blir for mye for dem. Ja. Hva er, ok, jeg kommer til å styre deg det samme spørsmålet, men hva er den mest negative siden med bilav? Hva irriterer deg mest med bilav? Og du skal få det samme spørsmålet etterpå. Dårlig lytter. Ja. Ja. Og når han først skal prøve å lytte, og det er dritdårlig det også, for da ser du at han prøver å lytte nå, men så ser du at han registrerer seg selv på hvordan han ser ut, og da hører han faktisk ikke hva jeg sier. Og da blir det sånn, bro, rett opp, hør hva jeg sier. Han må liksom sikkert ta 5J for å liksom høre på hva jeg sier, for å lande der jeg er. Åh, jeg kan Jeg kan relatere meg veldig i forhold til broren min. Bina, la meg stille deg det samme spørsmålet. Fuck ass, det er så sant ass, det han sa der. Jeg er dårlig lytter. Det er veldig fint også når man har selvinnsikt på det. Og kanskje det er også lettere når, altså, med broren min for eksempel. Det har vært fint for selvinnsikten min å ha broren min for eksempel, for han faktisk utpeker. Og hvis jeg stiller en faktisk spørsmålet, hva er problemet med meg noen ganger, så vet jeg at han kan være ærlig liksom. Ja, det er, ja, det er sant. Men ja, Bilal. Og så er det sånn, en siste ting så er det sånn, når han sier hei, fortell meg hvis jeg er noe feil her eller et eller annet med meg, så er det sånn, når jeg først skal gjøre det, så sier han, det er sånn, bro, det er brennselig liksom, det er umulig å touche han og snakke med han og, at han sier liksom, bare kom til meg anytime hvis det er noe galt med meg eller noe. Når du først kommer til det punktet, så er det vanskelig. Han blir, som jeg sa, helt defensiv, veldig defensiv og veldig sånn, han tar ikke imot, og så tar det 2 timer bare, hei, takka. Ja. Det er sånn, bro, bare lær deg å liksom. Jeg tror sånn, egoet mitt er dritstort, ass. Ja. Egoet mitt er stort. Jeg er oppnående, jeg vet det. Så. Det kan være positive sider med å ha et stort ego, det kan være negative sider med ego. Jeg er veldig sånn hjelpsom og sånn, men noen ganger den egoen, ass, den er der, ass. Mm. Hva med deg? Jeg må stille det samme spørsmålet. Hva som er dårlig med han? Eller hva som... Hva irriterer deg mest med broren din, Sulman? Ærlig, jeg kommer ikke noe sånn særlig på en spesifik ting. Ser du? Fy faen. Altså, bra jobba, Sulman. Jeg kommer ikke noe på noen spesifik ting. Bare vent og se, han snart han skal spy ut alt. Nei, sånn seriøst, jeg kommer ikke på noe som er sånn... Det er sånn... det som irriterer meg med han. Der, ja. Nå kommer det. Det er at noen ganger... Så føler jeg at han kan bare, han kan, hvordan skal jeg forklare det? Det har ikke noe med meg, det irriterer ikke meg at han. Jeg kan bli litt sånn ego-meg noen ganger. Ja, altså, vent da, la meg forklare på en måte. Ikke den egoen du har. Sånn litt forstår, og at du skal forstå riktig da. Mm. Jeg prøver å finne en bra måte å si det på, for det er veldig tvilling ting jeg ser. Klarer ikke å finne, I'm too good. Nei. Det er veldig mange bra ting der det, og bra veier mer enn dårlige. Ja, absolutt. Men det er det at han vet noen ganger hva han må gjøre for å ta smarte valg om for, la oss si, ting vi jobber med eller hva som helst. Men han er også veldig flink på bare, la det bare gå da. Ja, sånn ja. Sant. Den personligheten der, den blir jeg irritert på. Det kan være litt, på en måte, selvdestruktivt. Ja, bare sånn, jeg vet ikke hva slags ord det finnes på det, men han er bare sånn, la oss bare, han vet vi skulle ha valgt rød. Vi skal gå for rød. Jo. Han er, for det som irriterer meg, han er ikke bestemt. Men selv om han vet hva han bør velge.
Okay. Det gjør jeg bare for å provosere noen ganger. Altså bare for du vet, noen ganger folk leker så smarte rundt, så er det så greit. Finn ut selv da. Finn ut selv. Ja, ja. Så på en måte, i stedet for å bare si, når jeg først prater, så blir ikke jeg lyttet til liksom. Så er det mer sånn, ok, men da gjør vi det du sier da. Så treffer vi en vegg, så er det sånn, men jeg visste jo at vi skulle treffe den veggen. Ok, så du, ja, ok, så, men, så du vil heller vise, du vil heller vise det i stedet for å si det. Ja. Ja, så, men det jo også en veldig kul måte å være autoritær på også, men hvor lenge skal du holde på sånn, slapp av nå, vær litt sånn, nei. Ja, men det jo, og det jo også en, og jo, det bra det opplevelser gjøre, også. Vet du hva det har noe med å gjøre? Han orker ikke å forklare seg. Uff. Du ikke noe glad i å forklare det. Han orker ikke å gå i detaljer på hvorfor. Nei. Skjønner du? Og så, fordi i meg, for meg er det logisk, ikke sant? Mm. Men for han er det ikke logisk. Jeg må alltid forklare alt til han for at han skal forstå. Ok. Ja. Men som sagt, det vanskelig å komme til det punktet, fordi Karen kan ikke lytte. Ja. Det her har vært utrolig gøy og koselig. Og jeg må vært... bare si en ting da. Ja. Den samtalen vi hadde på kjøkkenet før vi kom inn her, ja. Den var ekte, ass. Ja, det var ekte. Det her var veldig ekte, det her også. Men, det er, men den samtalen må vi fortsette. En annen ting da, det som er en annen syk med tvilling også, at vi, mange er som hvordan klarer å være sammen hele tiden. Det som er at når det kommer til arbeid, vi har en annen type kommunikasjon. Mm. Som brødre, vi har en annen type kommunikasjon. Mm. Som familie, liksom, hvis det noen problems, venner og sånt. Annet. Liksom, vi tapper inn i forskjellige... Mm. Vibes. Ja. Mm. Dere har vært sammen med hverandre siden egget ble befruktet. Det er ganske insane og en vakker ting å tenke på egentlig. Det er sant, ass. Ja, det er helt sykt, ass. Ja. Det er vilt. Men det, vi kan gjerne fortsette den samtalen etter jeg har slått av kamera og avspilleren. Mm. Tusen takk for at dere gikk og gjorde det her. Det var skikkelig hyggelig, ass. Det her var utrolig koselig. Nei, er du gæren? Det her var hyggelig, ass. Vi er veldig dårlige på å dele sånne ting. Ja, det er det, ass. Det er det. Vi må snakke mye mer. Ja, ja, men det er nydelig. Folkens, ja. Vi avslutter her. Ha det. Hei. Ha det.